God ettermiddag, alle sammen. I hvert fall alle som her. Da er vi klare til ny økt. Den femte timen, femte dobbeltimen etter min rekning. Og i dag har vi da også med oss en gjest fra El Salvador. Litt mer om det senere. Først få delt skjermen her. Og delt presentasjonen, da håper jeg at du ser den. Rekna med da. Rekna med jeg får beskjed hvis det noe problem. Først litt om eksamen. Eksamen er onsdag 1. desember, så førnemt. Og så er det et par tre som har problem med andre eksamener samme dag. Da er spørsmålet, skaper det problem å flytte tidspunktet på eksamen? Jeg har alt fått en tilbakemelding på at 12-16 er problematisk, som er... Vi kan ikke flytte tidspunktet og skape nye problem. Da kan ikke vi, så vi må da prøve å finne, eventuelt prøve å finne et tidspunkt som passer de fleste. Så kan det være at de som har andre eksamener får en litt kortere tid å svare. Men jeg avventer tilbakemelding, så bare gi meg enten send tilbakemelding på Canvas eller på andre måter, så hvis dette her skaper problem. I utgangspunktet er eksamen sett opp 9-13, 4 timer. Så spørsmålet er jo å skyve litt på den. Så har jeg lagt ut, jeg har begynt å legge ut oppgaver til det her arbeidskravet. Jeg ser noen av dere alt har begynt å kikke på det, og det er jo fint. Det er jo opp til dere når de vil begynne på det. Jeg tenker å legge ut oppgaver etter hvert som vi går fremover i kurset og i pensummet. Men tidsfristen er jo langt frem, 15. november, så det er jo faktisk nesten et hav og tid, mer enn 2 måneder. Samtidig kan det være lurt å jobbe litt kontinuerlig med dette, men igjen, opp til dere, alt dette hvor de har og andre ting å gjøre. Dagen i dag da, vi får besøk av Torkel Rogstad i andre time, altså 14.15, kvart over to. Han skal rapportere direkte fra El Salvador. Etter planen, det blir jo spennende på flere måter, spennende å se om vi får det til, og spennende også å høre hva han har å si derifra. Vi vet jo at El Salvador setter i verk ny lov om bitcoin som lovlig betalingsmiddel. Det skjedde 7. september, altså knapp vika siden. Og det er mye interessant og spennende med da lovforslaget og da eksperimentet. Jeg vil jo kalle det et eksperiment da, et gedigent eksperiment. Mye av innføringen av bitcoins og betalingsmiddel handler om å ta i bruk det som heter Lightning Network. Altså et betalingslag utenfor bitcoin-blockchain. Knytt til bitcoin-blockchain, selvsagt, en del av bitcoin-systemet, men det er betalinger som ikke blir registrert eller notert på blockchain i utgangspunktet. Vi skal gå nærmere inn på det. Vi må ta litt mer om dette før vi går videre i Bitcoin-dokumentet, altså white paper. Og så en ting til, så jeg har fått en viktig, nyttig og viktig påminning
at ikke alle har bakgrunnskunnskap når de begynner på dette kurset, og det jo heller ikke noe krav, tvert imot. Det eneste kravet som stilt her generell studiekompetanse. Dette et introduksjonskurs, innføringskurs, og dermed så må vi ta dette ifra starten av, og den primære målgruppen de som ikke kjenner til bitcoin og kryptovaluta fra før. Det må jeg minne meg selv på, og de må hjelpe meg mer hvis jeg glemmer det. Fordi det er mange av dere også som har ganske mye kunnskap her, men, og det kjempeflott, og da må vi dra nytte av. Men hovedfokus må likevel være de som ikke kan noe om dette fra før. Så det sagt. Ser du så lyden er bra, at det ikke er et problem her, det er bra. Ja, først repetisjon, og det vi har sagt tidligere, bakgrunnen for bitcoin, viktig å ta med seg finanskrisen, oppkjøring til finanskrisen, og alt det som skjedde rundt finanskrisen. Så en egentlig utløsende del av bitcoin. Samtidig så bitcoin og bygger på flere tiårs forskning som vi gikk gjennom med, særlig med den artikkelen som heter Bitcoins Academic Pedigree. Så det en blanding her. Det en problemstilling som har vært forsket på og prøvd ut i mange tiår. Så vart løst i kjølvatten av finanskrisen, og at det kom på den tiden var vel ikke helt tilfeldig, men samtidig så har jeg vært jobbet med dette ganske lenge da. Og Satoshi Nakamoto, hvem nå hen var, hadde nok jobbet i god stund med dette, så det skjedde ikke høsten 2008, selv om det da ble publisert. Selv sagt så krevde dette mer arbeid. Enn så lenge så har bitcoin først og fremst ble brukt og blir brukt som et investeringsobjekt, sparingsinstrument, og da, altså verdioppbevaring, og det har vært kallet det digitale gullet, fordi det har mange likheter med gull, og det har en del fordeler framfor gull, og så har det kanskje noen skal vi si det ulempe, i hvert fall er det ganske uferdig sammenlignet med gull da. Men det som er særlig spennende er at det ser ut til å være en økende bruk av bitcoin til betaling, og det skuldes først og fremst at Lightning Network begynner å modnes, begynner å bli mer brukervennlig, begynner å bli mer utbredt, begynner å fungere bedre som et globalt system. Og da skal vi både se nærmere på nå i denne timen, men så vil helt sikkert Torkel komme inn på det ifra El Salvador. Vi er ikke ferdige med white paper, blir på en måte aldri ferdig med det. Det er ganske spekka med informasjon. Men vi gikk gjennom introduksjon og transaksjoner, og jeg har lyst til å gripe tak i transaksjoner igjen, fordi det er viktig å forstå den biten. Litt kan være vanskelig å få grep på, samtidig er det også viktig å forstå. Og den definisjonen som Satoshi ga på en bitcoin er også viktig. Det er kjeder og digitale signaturer. Og den definisjonen den signaliserer egentlig en prosess, mer enn en stillstand og et enkelt kallet objekt. Det er ikke en digital signatur, men det er kjeder og digitale signaturer. Så det, bitcoin er da prosessen med flytting av eierskap, rett og slett.
Vi så på denne sentrale figuren i Bitcoin-dokumentet, så da viser nettopp branchier og signaturer som representerer Bitcoin. Vi starter med eier 1 her til venstre, boksen til venstre. Men vi må også starte litt før da, fordi eier 1 sin bitcoin har jo han eller hun fått en eller annen plass ifra. Det er hele tiden i kjea og overføring. Den starter med det som heter Coinbase-transaksjonen. Coinbase-transaksjonen, det er litt forvirrende, for vi har den største vekslingstjenesten, eller børsen i Bitcoin-systemet, heter også Coinbase. Vi burde jo på en måte ikke fått lov å kalle seg da, fordi det er egnet til forvirring. Men når vi snakker om Coinbase her i Bitcoin-sammenheng og i transaksjonssammenheng, så er det den første transaksjonen i hver blokk. Det er den transaksjonen der finalen, altså den som finner svaret på proof of work, som vi skal gå gjennom om kort tid, den som løser da den oppgaven først, får en belønning. Den belønningen er for tiden 6,25 bitcoin. Det er nye bitcoin som bare blir skapt ut av ingenting. Det blir generert i dag. Noen finner i ny blokk eller finner svaret på proof of work oppgaven, og det blir godtatt av nodene i systemet, så får vedkommende graver en belønning på 6,25 bitcoin. Det er en transaksjon som vedkommende lager selv, rett og slett, fordi den kommer jo, den har ingen input, den har ingen kjede. Den har ikke noe opphav egentlig, den blir skapt der og da. Slik oppstår bitcoin, slik har alle bitcoin oppstået, helt ifra starten 3. januar 2009. Alle bitcoin som er sett i sirkulasjon har kommet til verden på den måten. Og det er ganske ulikt de fleste andre kryptovaluta. Vi skal ikke bruke så mye tid på andre kryptovaluta, men en voldsomt viktig forskjell på bitcoin og, jeg vil si, de fleste andre, er at bitcoin ikke har hatt noe forfordeling, forhåndsfordeling. De fleste andre kryptovaluta har nettopp hatt det, og det er i seg selv en tvilsom greie. I bitcoin blir alle nye bitcoin på en måte grevne ut, men det er jo litt feil å si det. De blir jo skapte i dag en ny blokk blir laget. Men figuren da, eier 1 her har fått sin bitcoin ifra eier 0. Og det er eier 0 som har signert den transaksjonen som ligger til grunn for eier 1 sin bruk av bitcoin. Når eier 0 overførte bitcoin til eier 1, så spesifiserte han i den transaksjonen at den som kunne bevise eierskap til den offentlige nøkkelen, en oppgitt offentlig nøkkel, den er den rette eieren og den rette nye eieren av bitcoin, vedkommende bitcoin. Og så stempler eier 0 transaksjonen med sin egen signatur. Sin egen private digitale signatur. Eier 1 kunne jo da bevise at han eller hun var den rette eier av den offentlige nøkkelen. Og hvordan beviser du at du er den rette eieren av den offentlige nøkkelen?
Noen som kan si, hvordan beviser du at du er eier av en offentlig nøkkel? Du beviser da med at du på sett og vis viser den privat, du viser ikke, men du beviser det med den private nøkkelen. Den private nøkkelen korresponderer med den offentlige nøkkelen. Og bare den som har den korresponderende private nøkkelen, kan være eier av den offentlige nøkkelen. Det er på den måten du beviser eierskapen til bitcoin, og for så vidt all kryptovaluta. Not your keys, not your coins. Nettopp, nettopp. Not your keys, not your coins. Hilsen, Ragnhild. Ja. Det er så sant som det er sagt, og det er en av de viktigste setningene, eller kaller meme, eller ordtak, eller vet ikke hva man kaller det, men det er kanskje, ja, det er et av de viktigste uttrykket i bitcoin-verden. Not your keys, not your coins. Og det var vår venn Andreas Antonopoulos som først formulerte den setningen, som har vært stående da, for dette tiden. Og hvis ikke du har nøkkelen, og hvis ikke du har den private nøkkelen og kunne bevise eierskapen, ja, da har du ingen bitcoin. Da er det tapt hvis du mister da nøkkelen. Derfor er det så fint å kjøpe seg en skikkelig hardware wallet, så man har de godt lagret nettopp i en safe. Nettopp, ja. Nettopp. Og da skal vi også komme inn på hvordan sikrer du den private nøkkelen din. Den offentlige nøkkelen skal du jo ikke sikre. Den skal jo være kjent. Den må være kjent. Men den private nøkkelen, så da den offentlige er utledet av. Det er en matematisk sammenheng mellom de to nøklene. Den private, den er jo ekstremt viktig å holde hemmelig. Den transaksjonen som eier 1 gjør her, blir replikert i eier 2, og så går det jo videre. Og bitcoin vandrer jo slik sett hele tiden. Med mindre, altså noen bitcoin stopper jo opp, eller hva skal vi si da? La oss si at eier 3 her, så er da den siste i denne kjea. Eier 3 er en skikkelig hodler, så det heter. Altså hodl, en som da sparer og ikke bruker bitcoin sine, men holder på det. Hennes bitcoin? Altså, de er jo på blockchain, men de er også i et spesielt datasett. Og det er et datasett som heter Unspent Transaction Output, UTXO. Og det skal vi også komme tilbake til. Det er litt frustrerende at nesten alltid sier jeg at det skal vi komme tilbake til, men alt henger sammen med alt der, og vi må jo bare begynne i en ende da, men mange av de viktige begrepene her må vi se litt nærmere på. Ja, jeg kommer sikkert til å ta opp denne figuren flere ganger, fordi han er så viktig, og jeg brukte lang tid på å vri hovet mitt til å forstå dette. Nå er jo de heldigvis smartere enn meg, sant? Så de bruker ikke så lang tid, men erfaringsmessig så er dette litt tungt å få inn. Vi var også inne på at det er egentlig snakk om to kjeder her i bitcoin. Vi har en transaksjonskjede som vi nettopp så på, der bitcoin vandrer fra eier til eier. Men så har vi jo selvsagt også blokkkjeder, så det er blokkkjeder sammen. Og blokken inneholder fra, skal vi si, 1 da. Jeg holder på å si 0 transaksjoner, men nå sier jeg jo nettopp at det er alltid en Coinbase-transaksjon
i en blokk, så det er minimum en transaksjon, men den er jo da på en måte konstruert av finneren, den som får finnerlønn. Så den, i blokk kan inneholde null andre transaksjoner. Det går godt an, det er ikke forbud mot det. Så vi har da to sett og vis parallelle kjeder. Transaksjonskjeder, blokkjeder. Ja, slik som den der figuren viser da. Ja, det var dagens repetisjon. Beklager hvis det blir litt mye tid siden her, men jeg tenker at vi må gå grunndykt gjennom dette. Så inn på Lightning Network. Blockchain er egentlig en utrolig trege, lite effektiv database. Ja, så hvorfor i verden vil vi bruke blockchain? De som hyper blockchain, de har ofte, de får ofte litt problem med å svare på det spørsmålet, fordi mange av de scenario som blir pekt på, de kan løses mye kjappere, enklere og mer effektivt med en velprøvd databaseteknologi. Bitcoin er ganske tregt, hvis vi ser på Bitcoin-blockchain. Har en maksimal hastighet på 27 transaksjoner per sekund. Noe som ikke er, det er ikke mye i finansiell betalingssammenheng. Det er jo snakk om at Visa, Mastercard, de håndterer kanskje flere tusen transaksjoner i sekunder. Så sammenlignet med ordinære databaser, så er jo dette ekstremt tregt. Og en av de store diskusjonene i Bitcoin-verden har vært, hvordan skal vi øke kapasiteten? For det er helt klart at med økende vekst, flere brukere, flere transaksjoner, så må systemet på en eller annen måte klare å håndtere flere transaksjoner, flere betalinger. Og det, da er det, vi har to hovedalternativ. Den ene er at vi kan få plass til flere transaksjoner i hver blokk, altså lage blokken større, heve grenser på blokkstørrelse. Den husker det var 1 megabyte, og så ble det gjort en liten lur vri for 4 år siden, så gjør det at vi får plass til, vi får egentlig plass til mer enn, vi får plass til flere transaksjoner innenfor den samme 1 megabyte-grensen, fordi vi skreller vekk signaturer etter at vi har sjekket transaksjonen, sjekket at alt er gyldig, så flytter vi signaturen vekk ifra Bitcoin-blokk-kjeden. Den andre alternativet er jo at vi flytter mange av transaksjonene bort fra hovedblokk-kjeden. Og Bitcoin har valgt alternativ 2 etter en opprivende strid som resulterte i en splittelse. Resulterte i først, ja, vi har mange bitcoin, mange kryptovaluta som kaller seg bitcoin, men det ble jo en hovedsplittelse som resulterte i noe som heter bitcoin cash. Senere splittet den seg igjen. Men bitcoin core, så er det vi skal konsentrere oss om, den helt på 1 megabyte-grensen. Det er ikke det, at det er noe religiøst med den 1 megabyte, den er litt vilkårlig sett, så det er jo ikke først og fremst da som gjør at storparten ikke ville endre blokkstørrelsen. Hovedgrunnen var at hvis du øker blokkstørrelsen, så gjør du en endring som ikke er bakover kompatibel. Det er noe som heter en hard fork, altså en hard splittelse. Då risikerar du att missa en del brukare på vägen, eller du risikerar också att du faktiskt splittar och du ger ut en splittelse, sant? Och du vet inte helt hur det går. Bitcoin är extremt konservativt, alltså utvecklarmiljö och
altså, det er konsensus i Bitcoin Core om at nesten for alt i verden så må vi unngå en hard fork. Og derfor kommer de opp, noen utviklere kommer opp med forslaget om å lage et eget betalingslag oppå, utenfor Bitcoin-blockchain. Figuren her viser da hva som finnes i basiskjeden og lag 1, som jeg kaller det. Base chain blir også kallet. Og det er jo den sentrale delen av Bitcoin-protokollen. Sant? Det er node-til-node-nettverk, routing, blockchain og lagringssystem. Det er Nakamoto-konsensusen, denne proof of work. Og det er jo Bitcoin-valutaen. Så kan vi tenke oss et lag utenfor dette kjernesystemet, og der kan vi ha flere ting. Og det vi snakker om nå er det som står her som payment channels, altså betalingskanaler. Og Lightning Network er da et slikt betalingskanalsystem. Det fungerer på siden av det ordinære Bitcoin-systemet, men selvsagt tett integrert. Det henger jo sammen med Bitcoin. Du kan ikke bruke Lightning Network uten Bitcoin. Det er en del av Bitcoin. Som navnet indikerer, så har dette stor kapasitet. Betalingen går lynraskt, der er navnet. Og gebyret er jo minimale, kanskje mindre enn ett øre, altså norske, i norsk valuta. Raskt, effektivt. Og noen stilte spørsmål i chatten om sikkerheten. Sikkerheten i Lightning Network er dårligere enn i Bitcoin. Hovedkjøen, jeg må tilbake til denne, for jeg brukte ikke nok tid på, det var dette her trilemmaet om, altså de kjenner uttrykket dilemma, det er et problematisk valg mellom to alternativ. Et trilemma, da har du et problematisk valg mellom tre egenskaper eller alternativ. I blockchain-sammenheng så har vi de tre grunnleggende egenskaperne: desentralisering, sikkerhet og skalering. Skalering forstått så kapasitet, eller på engelsk throughput, altså transaksjoner per sekund, om du vil. Trilemma består av at du kan bare ha to av tre. Det finnes ikke noe system, det finnes ikke noen måte å oppfylle alle de tre på samtidig. Du må offre en for å få, for å maksimere de to andre. Bitcoin gjorde et klart valg. Altså, i design av Bitcoin så ble kapasitet, skalering, bevisst valgt bort til fordel for maksimal desentralitet og maksimal sikkerhet. Det er jo noen som påstår at ja, men denne, vi har laget et system som er like desentralt og sikkert som Bitcoin, og i tillegg er det mye raskere. Nei, det finnes det ikke, og det går ikke. Den som løser det der, den er nok verdig Nobelpris. Så ikke finnes det i datavitenskap, men parallellen, Turing Award. Det vil være et arbeid på nivå med Turing Award. Så det finnes det ikke i dag. Dette er trilemmaet. Og så overratt det til Lightning. En av de tingene som gjør at Lightning er mye raskere enn eller en ordinær Bitcoin-transaksjon, er at betalinger blir ruta direkte til mottaker.
korteste veg. I bitcoin så blir en transaksjon kringkastet i hele nettverket. Den skal nå absolutt alle i nettverket, alle nodene i nettverket. Det er på grunn av sikkerhet. Men det er jo klart en lite effektiv måte å rute informasjon på. Men her er det sikkerheten som trumfer. I Lightning så er ikke da nok, der offrer vi på en måte sikkerheten. På grunn av ønske om øka kapasitet. Og så blir sikkerheten håndtert på andre måter. Men det er viktig å forstå at Lightning Network er absolutt ikke så sikkert som Bitcoin-blokkia. For å bøte på det, så er det et guldrot-pisk-system på Bitcoin-hovedblokkia. Hvis du prøver å lure til deg Satoshis eller Bitcoin her, så blir du straffet. Det er den måten sikkerheten blir varetekken på. Kanskje det beste bildet på hvordan Lightning fungerer er å tenke seg at du er på bar. Nå er det kanskje vanskelig å tenke seg det, for nå er det lenge siden vi har hatt slike opplevelser, dessverre. Men ja, de vet hva det går ut på. Du er på bar. Det blir en lang kveld. I stedet for å betale, trekke kortet eller vipsa hver gang du henter deg en ny øl, så blir du enig om at bartender bare setter en strik på en lapp, sant? Og så kvelden er omme, og du forhåpentligvis er i stand til å gjøre opp for deg, så betaler du alt sammen. Det der kan du også tenke, hvis du bor på et hotell, er i baren om kvelden, så sier du bare at du skal føre deg på rommet. Det blir akkurat det samme. Du kan ha mange slike betalinger frem og tilbake, og når du gjør opp, så overfører du da saldoen til Bitcoin-blokkia. Bruk av Lightning, det krever for det første en transaksjon på hovedkia. Du må reservere en viss sum med Bitcoin eller Satoshis. Du låser dem fast på blokkia, og så kan du bruke det til å handle med på Lightning-nettverket. Frem og tilbake, mange tusen betalinger om du så vil. Du kan ha åpne i lang, lang tid. På et eller annet tidspunkt så ønsker du å stenge den betalingskanalen, eller gjøre opp og føre over tilbake på blokkia. Og da fører du tilbake den saldoen som da er på etter at du har gjort mange, mange, mange Lightning-transaksjoner, så fører du tilbake den saldoen som du da står rett med. Så da har du egentlig to Bitcoin-transaksjoner. Den første er for å låse fast ditt beløp og gjøre deg i stand til å bruke Lightning-nettverket. Den andre er å føre tilbake saldoen på hovedblokkia. Slik at Bitcoin-blokkia vet lite om hva som har skjedd i mellomtiden. Det gjør jo også at personvernet er i hvert fall rett brukt, og så er personvernet bedre på Lightning-nettverk enn i Bitcoin-blokkia. Et spørsmål her. Ja, det er en vanlig bitcoin-transaksjon når du gjør opp. Både når du, ja for så vidt, du kan si at det er to ordinære bitcoin-transaksjoner. Den første da du låser fast bitcoin. Helt ordinære er det jo ikke, men vi kan se på disse ordinære. Og da den andre transaksjonen da du gjør opp for deg.
Og det er jo der mesteparten av kostnaden i form av gebyr vil være, fordi det er nesten gratis å bruke Lightning-nettverk i alle fall, slik det ser ut nå. Minimalt gebyr. Det som koster er å reservere beløpet i utgangspunktet, og føre tilbake til gode, det du har til gode etterpå. Bitcoin-blockchain blir også brukt. Jeg sa sikkerheten ligger i pisk og gulrot, og Bitcoin-blockchain blir brukt i tilfeller det oppstår uoverensstemmelser. Altså hvis det er usikkerhet og hvis det er mistanke om juks, så kan hvem som helst kan avslutte en lik Lightning-kanal når som helst. Og da bruker du egentlig Bitcoin-blockchain som en slags domstol. Og da får du gjort opp umiddelbart. Og hvis noen har prøvd å misbruke Lightning-nettverket, så mister de det de selv har reservert. Til fordel for den som da blir forsøkt lurt. Så det er jo da pisken bak det hele. Det var relativt kort om Lightning. Og jeg går ut for at Torkel vil komme mer inn på den praktiske bruken av Lightning. Lightning fungerer bedre til mindre beløp det snakker om. Og det er fordi hvis du ikke har en direkte ruta til den du skal betale, så må du gå via. Du må kanskje gjøre noen hopp via andre Lightning-noder før du kommer frem til den som er mottaker. Og de som da er på vegen mot endelig mottaker, de må ha nok reservert bitcoin, eller satoshis, som det egentlig blir reknet her. De må ha nok, stort nok beløp, slik at de kan rute din betaling videre. Hvis du kommer med en stor betaling her, så er det stor fare for at det er ikke så mange som kan rute den videre, fordi de har ikke nok beløp på sin kanal. Så Lightning fungerer bedre til mindre beløp. I starten var dette relativt kritisk, og mange Lightning-betalinger de feilet fordi det var ikke nok likviditet i systemet. Det har forandret seg en god del, og nå kan du sende ganske store betalinger, og det går stort sett uten problem. Men fortsatt er det jo slik at Lightning-nettverket er avhengig av likviditet, og i Lightning-nettverket så betaler du for likviditet. Altså det gebyret du betaler til hvert mellomledd er for at vedkommende stiller med likviditet. På Bitcoin-blockchain så betaler du for diskplass. Det er den store forskjellen på de to systemene. On-chain, off-chain, for å bruke dårlig nynorsk. Men vi må nesten på blockchain og utenfor blockchain, for meg det sier. Fem minutter mer, og så vi kommer ikke så mye lenger i Bitcoin-dokumentet vårt, så det blir nok enda minst en time til. Men kapittel 3 handler om tidsstempling. Hvis de husker tilbake til den akademiske stamtavla og arven, så ble tidsstempling kombinert med hash-lenking, altså hash-lenka tidsstemplinger. Det er gammelt nytt. Det ble vist på begynnelsen av 1990-tallet. Og det ble sett i drift kommersielle system for tidsstempling og dokument. Altså at du kunne da få en garanti på at det og det dokumentet eksisterte på det
tidspunktet, og at det ikke var endret i ettertid. Det finnes et kommersielle system som har, det minner voldsomt om blockchain, og mange av de prosjekter som nå prøver å lage blockchain på nytt uten kryptovaluta, de burde ha studert litt det gamle systemet, fordi dette har vært gjort før. Tidsstemplingen er viktig fordi transaksjonene må ordnes kronologisk. Hvis jeg overfører bitcoin til en av dere, og de overfører den delen av den videre, så må jo min transaksjon komme før neste transaksjon. Det er på en måte innlysende, men systemet må kunne håndtere det. Så tidsstemplingen er slik sett viktig. Og tidsstemplingen går jo også inn i denne her hash-kjeden, sånn at hver tidsstempling blir en del av neste hash. Omtrent på samme måte så hash og blokket blir en del av neste blokk. Den tiden så blir stemplet, om du vil, i en bitcoin-transaksjon, det er det som heter Unix-tid. Og det er antall sekunder fra 1. januar 1970. Og hvorfor det er akkurat den datoen, det kan jeg jo lure på, men Unix ble jo funnet opp omtrent på den tiden. Starten av, ja, rundt 1970, så kom Unix-operativsystemet til verden. Så Unix-tid er antall sekunder fra den datoen. Det er viktig også å huske på at den tidsstemplingen her, er først og fremst for å sortere transaksjoner kronologisk. Den er ikke for å gi et nøyaktig, altså det er ikke snakk om en nøyaktig tid her. Det er ikke slik at du kan bevise at den transaksjonen her, den sender jeg akkurat på den sekunde her. For denne tiden kan det jukses med. Sånn, så det er en ting, og ulike datamaskiner har ulik tid, klokke, så den absolutte tidsverdien er ikke så interessant her. Det er den relative tidsverdien som er interessant. Og den kronologiske rekkefølgen, det er det som er viktig her. Jeg tror jeg stopper der, og så skal vi se neste gang hvorfor denne tidsstemplingen og denne her åpenheten, altså alle må vite om alle transaksjoner. Hvorfor er det viktig for å unngå det her problemet med dobbeltbruk, dobbeltspending? Det skal vi ta for oss i neste time, og da blir det fredag. Da tenker vi en kvarters tidspause, og forhåpentligvis har vi Torkel med oss når vi kommer tilbake.